Fortell om deg selv og dine erfaringer i politikken. Jeg er 44 år, født og oppvokst i Årdal. Jeg har vært ute, studert og tilegnet meg litt kompetanse. Jeg har ikke så mye politisk erfaring, men er svært samfunnsengasjert. Jeg har jobbet med næringsutvikling, vært aktiv innenfor idrettslag, musikkmiljø opp gjennom året. Hvorfor skal velgerne gå for deg som ordfører? Jeg har et brennende engasjement for å utvikle Årdal og ruste Årdal for fremtiden. Jeg har et godt program i ryggen. Derfor bør Årdalsvelgerne se til oss. Hva sak er viktigast for deg personlig? For meg personlig, jeg brenner veldig for kultur. Mangfold i kulturen er svært viktig. Så det er kanskje den saken jeg må trekke fram som er viktigast for meg personlig. Og hva skiller dere fra resten av partiet? Jeg føler at vi har litt andre løsninger på viktige områder innenfor barnehage, skole, men kanskje særdeles her det som går på å legge til rette for at folk skal få lettere muligheter for å skape sin egen arbeidsplass.